Endelig så er det desember, Tom. Endelig. Jula nærmer seg. Berlin nærmer seg. Oi, oi, oi. Jeg har jo selvfølgelig kledd meg ut som julekule i hele år. Klar for første dag i desember. Og det er jo selvfølgelig tid for julekalender. En del av oss brak suksess fra i fjor, julekalenderen. Vi tenkte også markere startskuddet. Ja, vi må ha et startskudd. Rett og slett, så vi brukte en del tid faktisk på å prøve å finne en fløyte eller en startpistol, og det fant vi ikke. Ja, vi skal blåse i gang. Ja, vi blåser i gang, så jeg fant denne. Så det er da planen, å få en ordentlig god trudlutt ut av denne, og dermed er vi i gang, liksom. Ok. Altså det er, vi har sett, vi må skrive avviksmelding. Det er jo sånn i Endela at veldig ofte vi kommer og skal hente en flaske, for eksempel, ja, uten å nevne navn, hos noen, så er den tom. Så er det tomt. Ja, så dette gikk ikke, det er vel det vi kan konkludere. Så vi har jo, som de flinke medarbeidere vi er, en backup-løsning. Så da åpner vi rett og slett julekalenderen 2018. Takk! Da er altså julekalenderen stiftet, og første utfordring går til Johannes. Det gjør det. Så Johannes, god jul til deg, og lykke til i julekalenderstafetten.